Hei, jeg heter Naomi Griffin, 16 år gammel, kommer fra Nes, fotballspiller og går på NTG Kongsvinger. Jeg har gjennom fotballen fått opplevd veldig mye allerede, blant annet å spille med flagget på brystet. Jeg har også vunnet Norway Cup og vært med på Dana Cup og vunnet Kota Cup. Men noe av det jeg er mest stolt av er at jeg som 15-åring ble toppskårer i 2. divisjon for kvinner. Jeg har ikke noe spesielt forbilde, men jeg ser veldig opp til mennesker som går for drømmene sine og gjør alt for å oppnå dem. Min heiagjeng, det må være min familie. De betyr veldig mye for meg og er der uansett når det skulle være, eller hva det skulle være. Kamp, trening, spesielt pappa. Mitt mål med fotballen er å nå så langt som mulig, spille i utlandet og bli verdens beste fotballspiller.